Klokken er mye nå, og damen i TV-en har sagt at hun ønsker en god natt fra alle i NRK. Men radioen holder på hele natten, og hvis du vil, kan du ligge og lytte til et spennende hørespill om spøkelse i Canterville, som er så lei av ikke være til. Uten søvn på flere hundre år. Så fint! Tusen takk.